Hei folkens, Drew Gare og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er vi på Hypixel sin server, og vi skal ta og spille litt minigames i dag. Vi skal nemlig ta og spille, hvis vi kommer inn på menyen her. Det lagger litt i dag, men jeg tror det kommer til å gå helt fint med en gang vi kommer inn i serveren vi skal spille på. Vi skal nemlig ta og spille litt TNT-run. Oi, PvP-run? Hva er det for noe? Vi skal spille TNT-run, vi. Så vi får ta og joine det, og så får vi se hvordan dette går. Ah, det er noen nye maps og sånn. Det er kult. Alright, vi begynner når gamet begynner. Rett og slett. Så da ser det ut som at moroa begynner, og det er jo helt fantastisk. Vi ser her nå, det lagger faktisk litt, men vi får forhåpentligvis så klarer vi oss. Dette er jo en game mode som faktisk lagger en hel del. Oi, der ja. Legger jeg søren meg ned dit. Så det her er dødsvanskelig. Og jeg tuller ikke når jeg sier det, altså. Det her er vanskelig, folkens. Det legger, og det er... Det er litt slitsomt når det er folk overalt. Ok, skal vi se. Nå skal jeg prøve my special teknikk. Det er å gå sakte, men sikkert, og prøve å løpe over alle slags typer blokker. Nei, det er datt jeg langt ned. Det er at jeg er skikkelig langt ned. Above you er to spillere, og så er det... Nei! Løp! Nei! Nei, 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 nei! Nei! Ser du? Det er så vanskelig når du driver og lagger. Det må vi ta og gjøre noe med. Det må vi virkelig ta og gjøre noe med til neste runde. Da er vi tilbake, og det virker som at det gamemodet her fortsatt er et superpopulært spill. Det er fantastisk å se. Det er faktisk helt fantastisk å se. Det lagger, men det skjønner jeg utrolig godt at det gjør. Oi, der var det en som var rask. Skikkelig rask. Ok, så jeg har tre dobbelhopp. Og de må jeg virkelig bruke til min fordel. Det er jo fantastiske ting jeg kan bruke. Der datte jeg. Hvorfor klarte jeg ikke å bruke dobbelhoppen mitt? Jeg trodde jeg brukte den der. Men ok, så dobbelhopp er ting som gjør at jeg kan hoppe dobbelt så høyt. Så hvis jeg faller ned... Og så trykker jeg dobbelhopp, så hopper jeg i lufta, og kommer meg kanskje opp igjen hvis jeg er rask nok. Det er veldig, veldig vanskelig da. Det skal dere vite. Så uansett, det jeg hadde lyst til å prate med dere om i dag, er egentlig et veldig, veldig rart og vanskelig spørsmål. Det er supervanskelig, men det jeg tenkte på er... Oi, og der døde vi. Oh my god, og der døde vi. Det jeg tenkte å prate om blir da å ta opp i neste runde. Det jeg tenkte å ta opp var egentlig, hvis du hadde vært din egen sjef i ditt eget firma, og du kunne gjøre akkurat hva du ville, hva er det du ville ha gjort? Om det var å lage noen apper, et nytt spill, om det var et eller annet som kanskje verden trenger, kanskje det er et nytt type dopapir, som er mye bedre, som tørker alt opp på en gang. Eller om det er en drikkeflaske som fyller på vann av seg selv. Om det er en hamburger som... ja, hva slags type hamburger er det som er spesiell? En hamburger som smaker godt uansett om du steker den i mikro eller hva du nå gjør. Jeg vet ikke. Det jeg lurer på er liksom, hva er det du ville ha gjort? Det er så mange av dere som følger med på kanalen min nå at det er... Helt utrolig hvor mange av dere som følger med. Så det jeg egentlig tenker da, er litt sånn, når det er så mange av dere, så må det være veldig mange av dere med veldig mange gode ideer, og veldig mange med forskjellige type måter å tenke på. Så jeg er veldig interessert i å høre litt sånn hva dere synes om det da. Personlig så ville jeg nok laget et eller annet som gjør at jeg kan dra ut til verdensrommet, og ute i verdensrommet så ville jeg da ha spilt dataspill. Og for å få det til å gå an, altså at jeg da kan sitte ute i verdensrommet og sitte og spille dataspill sammen med ja, kjæresten min, eller broren min, eller moren min, for den slags skyld, krever jo enormt bra internett. Så hvordan er det man da skulle fått det til å blitt mulig? Det er det nok det firma jeg hadde startet
hadde ønsket å jobbe med. Jeg tror det kanskje er den ultimate ideen. Siden hvis du får til det da, hvis du nå også skal tenke litt sånn økonomisk på det, er at du da kan begynne å selge turer til verdensrommet, hvor de kan poste bilder fra månen rett på Facebook, og holde en livestream på Facebook direkte, rett fra månen. Utrolig fett hadde ikke det vært! Og lagd internett ute i verdensrommet som fungerer like bra som det gjør her i Norge. Det hadde vært utrolig fett. Og da type, for eksempel, det som kanskje måtte ha skjedd er at du måtte ha hatt et annet type internett som kan logge på den vanlige internetten som vi har her nede på jorda. Jeg tenker det kanskje er noe sånt vi måtte ha gjort. Fordi, hvis du tenker litt på det da, at hvis... Skal du drive han og følge etter meg? Nei, ok. Hvis vi da skulle... nei! Det gikk jeg ut da. Ok. Vi fortsetter i neste runde vi. Dette er veldig sånn tenkevideo, merker jeg. Mye tanker! Så da kjører vi på med en ny runde, og la oss fortsette med denne rare samtalen vi har. Så, jeg ville lagd internett i verdensrommet. Da tenker jeg litt sånn, ok, hvordan er det internett i dag fungerer? Jo, det er jo nemlig sånn at det er datamaskiner som er koblet til hverandre. Det er internett. Når du går på datamaskinen din, og du søker opp Google, eller du søker opp YouTube, så går du egentlig bare inn på en annen datamaskin, og henter den informasjonen. Via da nettleseren. Så når du ser på mine videoer, så har jeg lastet de opp til Google sin datamaskin, eller YouTube sin datamaskin, hvor du da ser på de der. Og det er sånn det fungerer. Men hvordan skal man da få en datamaskin i verdensrommet til å snakke med en datamaskin på jorda? Da må du jo ha en stabil linje som går fra verdensrommet, uten at det er kabel, så det må være satellitt, som er helt enormt bra, og den må snakke med et sted nede på jorda. Ok, så basically, når du er i verdensrommet og du skal snakke med folk på jorda, så er du nødt til å ha med deg en satellitt hvor enn du går. Men det fungerer jo litt dårlig. Siden alle kan ikke bare ha med seg en satellitt i ryggsekken, sant? Det tror jeg faktisk ikke går an. Det tror jeg er litt tungt, selv om du er ute i verdensrommet, altså. Dessverre. Men det høres veldig kult ut å ha en satellitt i ryggsekken. Men det man da kan gjøre er å kanskje ha et sted i verdensrommet hvor alle sender signaler til, og det stedet i verdensrommet er da koblet til det punktet nede på jorda som snakker med internettet vi har nede på jorda her. På den måten så får vi jo da kanskje internett ut i verden. Altså, det misforstår meg rett, det finnes allerede internett ut i verdensrommet. Det vet jeg. Jeg har jo sett masse sånne livestreams. Oi, ja, ja. Vi får ta en siste runde, sånn at jeg rekker å bli ferdig med det jeg har å si. Jeg vet at det allerede finnes internett, siden jeg har jo sett masse videoer av livestreams på Facebook fra International Space Shuttle og alt mulig rart. Altså, det finnes, men det finnes ikke sånn at jeg kan gå med en tur på månen og snakke med mamma på Facebook på Messenger. Det finnes ikke. Ikke enda. Så der må man jo jobbe litt. Og det jeg tenker da man må gjøre er å lage et senter i verdensrommet. Fy søren hva det lager nå. Det lager så sinnssykt søtt. Du må lage et senter i verdensrommet som snakke med jorda hele tiden. Og for at du da skal få kontakt med det senteret, så må du ha en app som du da kobler deg opp, og du liksom ringer til det senteret for å da få en forbindelse. Og når du da har den forbindelsen, så får du internett. Det må være løsningen, tenker jeg. Men jeg vet ikke helt hvor man skal begynne den. Det er litt sånn
vanskelige ideer, men folkens, ta gjerne og fortell meg hva du ville laget hvis du kunne laget hva som helst. Samme om det fungerer eller ikke. Det jeg sitter og snakker om nå, det har jeg ikke peiling på engang. Og jeg aner ikke om det ville fungert i det hele tatt. Jeg bare snakker fordi jeg synes det er veldig moro. Så folkens, ta gjerne og kommenter nede i kommentarfeltet hva du ville gjort. Hva slags ny teknologi ville du laget? Hva slags medisin ville du laget? Altså, hva som helst. Ingen begrensninger. Uansett, folkens, jeg tenker vi avslutter dagens episode her. Tusen hjertelig takk for at du så på. Jeg håper jeg fikk hjernen din til å jobbe litt. Så ses vi igjen i morgen, folkens. Sett gjerne igjen en tommel opp, abonner hvis du ikke har gjort det, og del gjerne videoen til alle de du kjenner. Du kanskje har lyst til å høre på det tøvet jeg sitter og prater her. Uansett, stay awesome for det er dere, og ha det bra.